Vi skal bare se på noen ting. Jeg satt i dag på kontoret og skrev ned noen tanker eller noen ord som jeg tenkte på. Vi har jo vært i noen møter inn på dette med Bibelen. Hatt et bibeltime om Bibelen, eller sett litt nærmere på Bibelen, og det kommer man holdt på med sikkert i time til time enda for den del. For Bibelen er en spesiell bok. Det er bøkenes bok, kanskje sammenlignes med noen andre bøker. Det er ingen annen bok som har så mange forfattere heller. Over 40 forfattere. Det er ingen annen bok som er skrevet på et sånn et langt tidsrom av kanskje 1600 år. Og skrevet i så mange, hva skal du si, kontorer. Det var ikke kontor engang. Det var, men om man skulle si skrivestuer eller skrivesteder i alt fra fengsler til ørkner, til jordhuler, til bergkløfter. Overalt så satt de da med sine fjærpenner og sine beinpenner og hva det måtte være, og skrev. Det som er felles for det, at alle sammen var drevet til det an Helion, og hadde ingenting i seg selv som gjorde at de trakk ifra noe eller la til noe, men sånn som om den ga dem å tenke og tale, så skrev de det ned. Og det er jo fantastisk, for det er den eneste bok i verden som er sånn. Det er mange andre gode bøker, den som var verdens nestsellende bok da, gjennom alle århundre, det var jo den boka, jeg vet ikke om du har lest den, av John Bunyan, som heter En pilgrimsvandring, og den var jo fantastisk. Jeg har lest den for noen år siden og av og til vært innom den, men den inneholder jo en hel masse menneskelige tanker og menneskelige lignelser da, som man kan være mer eller mindre enig i allikevel. Så er det det med Bibelen at det er en bok som du støder i grunn på to ting som du ikke støder på i noen andre bøker. Og det er at tiden og evigheten møter hverandre i Bibelen. Tiden og evigheten. Det var litt som det jeg tenkte litt på, om vi kunne bare se litt på, ut fra tanker som jeg fikk, om tiden og evigheten. Det er mange bøker som taler av alle disse mytologiske bøkene, og alle New Age-bøker og mange andre bøker som er gitt ut, helt fra de eldste Brahma-skrifter og Veda-skrifter og sånne ting, som taler om to verdener, altså den synlige og den usynlige. Men det er ikke bare det Bibelen taler om, det synlige og det usynlige, men den taler om tid og evighet. Og det er to forskjellige ting. Så kan du si at Gud, han lever i den evige dimensjonen. Gud er en evig Gud. Det kan du lese igjen og igjen i Bibelen, at han er en evig Gud. Han er uavhengig av tiden, men og han skapte ikke denne enorme klokka som er på himmelen, som skal skille mellom dag og natt og tider og timer. Han satte ikke den der. Han satte ikke jorda i et kretsløp rundt sola på 365 dager cirka, og han satte ikke månen i et kretsløp rundt jorda på en måned, for at han trengte disse tidsvisene på et ur, men han satte det der av helt andre grunner. Som vi leser i 1. Mosebok 1, vers 14, det er for at den tiden var nødvendig for profetord. Profetordet måtte ha en begynnelse og en slutt. Profetordet måtte kunne angis i tid. For hvis profetordet bare svever i det, ja, en gang i evigheten så kommer de ordet til å bli oppfylt. Det var ikke sånn. Det var ting som skulle oppfylles i tid. Ting skulle oppfylles i tid. Så det står der i 1. Mosebok 1,14, vi har jo vært inne på det mange ganger. Gud sa, det blir lys på himmelhvelvingen til å skille dagen fra natten, og de skal være til tegn og fastsette tider og dager og år. I Apostlenes gjerninger 1, og vers 6-7, så er jo Jesus og taler for disiplene sine, apostlene og de andre, i et lukket rom, bare for dem. Og da er han jo der og taler i sitt oppstandelseslegeme, og bare det i seg selv måtte jo få dem til å høre ekstra godt etter. Når en predikant som har vært begravd i 3,5 dag, 72 timer, plutselig dukker opp igjen, og de var jo til stede når han døde, og de så jo hvor han ble begravd og når han ble begravd, og steinen rullet foran og seilet satt på. Men nå står han altså der i dette rommet og preker for dem,
Og da er det at de undrer seg over hva det han taler til dem om. Om det har med livet her å gjøre, siden den mann som står i oppstandelseslegen, så kunne jo dreie seg om så mange andre ting. Det er jo helt nytt for dem å høre en predikant som er stått opp fra de døde. Så han sier der at da de nå var kommet sammen, spurte de ham, Herre, altså Jesus, gjenreiser du på den tid rike for Israel? Han sa til dem, det tilkommer ikke dere å vite tider eller timer som min fader har fastsatt av sin egen makt. Så her har altså Gud fastsatt tider og timer av sin egen makt, og disse tingene må da være innenom tider og timer. Det kan ikke være noe som liksom flyter ut i en evighet på begge sider av begrepet, for evighet, det er ikke noe fra nu av og til evighet, men alt som er evighet, det er fra evighet og til evighet. Det er som en sirkel som det ikke er noen begynnelse og slutt på. Gud har ingen begynnelse og ingen slutt. Han er alfa og omega, og akkurat der hvor alfa er, der er også omega. Sånn er det med en sirkel, ikke sant? Der hvor du peker på en sirkel, og sier her begynner vi, så når du har gått rundt hele sirkelen, så er du på begynnelsen, og da er begynnelsen plutselig blitt enden, da er begynnelsen blitt omega. Han er begynnelsen og enden. Så sånn er det med alt som har med det evige, at det er utenfor tid. Men inni den sirkelen, som er den evige sirkelen, der er det altså en liten del av sirkelen, som er tiden. Og denne tiden, den er målt opp i det som han sier, tider og timer og dager og år. Og så kan man si, hvor lang er den tiden? Det er i hvert fall slik at ifra jorda ble skapt, og frem til i dag, sånn som vi finner skapelsesberetningen i vår Bibel, så kan man si, hvor lange var disse første skapelsesdagene? Det har vi vært inne på før, og skal ikke terpe på det. Men la oss nå holde oss til det, at det var den første, den andre, den tredje dag, og så videre. Og så i hvert fall når du kom til den tredje dag, så står det at det ble morgen og det ble aften. Så da er dagene kommet i hvert fall da inn i det som du må si har noe med soloppgang og solnedgang å gjøre, morgen og aften. Så gikk det altså ca. 4000 år frem til Kristus, og så er det ca. 2000 år fra det og frem til vi lever i 2018, hvor det er noen usikre, usikre år i forbindelse med Jesu fødsel, i hvert fall fra 4 til 7 usikre år, som det er angitt. Men det er bare for blåbær å regne i forhold til den store sammenhengen. Og så vet vi at det går 7 år til i en trengselstid, og så vet vi at det går 1000 år til i en tusenårsrike, og så kommer det en tid etter tusenårsrike, hvor Satan løslates for en tid, en kort tid, og så kommer dommen for den store hvite tronen, og så kommer vi da ut av tiden og inn i evigheten igjen. Inn i evigheten igjen. Så tiden som er fastsatt, den kan i hvert fall si at den er drøye 7000 år. Sånn som det profetiske ord taler om. Men jeg skal ikke gå inn, altså Gud har gitt tiden, og vi er dyktige nok til å ha lavt klokker og kalender og all slags ting, og før de hadde klokker så hadde de jo solur, og det er omtalt i Bibelen, solskiver, og, så de lærte å dele tiden inn og stykke den opp. De gamle nordmennene sa at de var så mange sommer gammel. De visste ikke om morgenen noe særlig. Så det var så mange sommer gammel, eller så mange vintre. Og så det lærte man å dele det opp i morgenen. Og det er jo vel og bra det. Men alt det som Gud har skapt er likevel underlagt tid. Så selv om dyrene ikke kjenner til tiden, så nevner allikevel Bibelen at dyrene kjenner til tiden. Men dyrene ser ikke på sola og månen og har ingen klokke og ingen kalender på veggen, men allikevel så har de innebygd i seg en kalender, en tidsangivelse som gjør at de er underlagt drifter som har med lys å gjøre, har med årstid å gjøre, og de har signaler som de er født med, lyssignaler, og sånn som trekkfuglene for eksempel, som Bibelen taler om. Så la meg bare nevne Jobb, det er masse skrifter, jeg bare tok frem et par stykker. Jobb 39:4, kjenner du tiden når stengjetene føder, og gir du akt på hindernes veier? Altså,
Jeremias 8:7, endog storken under himlen kjenner sine tider, og turtelun og svalen og tranen passer tiden når de skal komme, men mitt folk kjenner ikke Herrens lov. Altså, det vet vi, trekkfuglene, de kommer, og det pussige er at, sånn som på Færøyene, hvor han kom fra nå, der har de jo den store nasjonaldagen på Færøyene. De har jo ikke noen sånn 17. mai som oss da, og noe i den retning å feire, men de har den store nasjonaldagen med hornmusikk, og skolen marsjerer i gaten, og alle sammen er ute i gata og feirer, og det er altså den dagen som kjalderen kommer, det er den som kjelden, som vi sier, kjeldefuglen, den kommer på samme dag hvert år. Samme dag hvert år, uansett vær, så kommer den samme dag, og da feires det med hornmusikk og gudstjeneste i kirka, og ja, det er jo klart, såpass må man jo ha lov til. Så, sånn ser vi jo trekkfuglene i Norge, de kommer i tur og orden, og ikke alle kommer på samme dagen, men nå hørte jeg i år at stæren er blitt litt forvirret, men den er kommet allikevel, så sånn er det. Så kan du si at vi lever i tiden og har vanskelig for å fatte evigheten. Vi vil si at menneskets levealder er 70 år, og ved stor styrke 80 år. Så jeg er på full fart inn i å få benevnelsen at jeg har stor styrke, siden jeg for 7 år siden snart har passert 70 år. Men det finner vi da i salve 90 og vers 1. Du vet, det var en epoke, vi kunne komme inn på det selvsagt, hvor menneskets levealder var oppe i 1000 år, sånn som i Tusala og disse folka der. Og alle var urgamle, og det var jo i en tid som Gud hadde tillatt dem å leve så lenge, for at verden raskt skulle befolkes. Det er den ene tingen. Gud har sikkert mange motiver for det da, og jeg skal ikke heller prøve å analysere det. Men det var en tid hvor det ikke var hvor de genetiske, hva skal jeg si, feildannelsen var kommet, hvor mennesker var født med genetiske feil, som gjorde at de døde tidligere av genetiske arv og sykdommer. Det var en tid hvor alle disse nedbrytende kreftene ikke hadde fått plass i det genetiske materialet. Så de levde utrolig lenge. Så satte Gud etter vannflommen levealderen ned til 120 år, og syntes det passet. Og så satte han den ned altså på Mostis, så sier han etter vandringen i ørkenen at menneskets levealder skal være 70 år, i stor styrke 80 år. Og la oss lese den lille betraktningen. Det er salme av Moses. Det er alltid noen som sier at salmen i Bibelen, det er Davids salmer. Og spesielt engelske predikanter, amerikanske predikanter, de har dette med seg, at alle salmene er skrevet av David. Det er det jo så absolutt alldeles ikke. Han har skrevet noen av dem, men ikke på langt ned alle. Den kjente predikanten og eksegetikeren, kan man si Spurgeon, han har jo massevis av bøker som heter The Treasures of David, altså Davids skattekammer. Og da tar han for seg alle salmene som om de er Davids. Men i min bibel så står det at de er av Moses, og enda til en salme av Salmo, og en hel masse av dem av Asaf, og til overmål en hel masse av dem er det ikke angitt hvem som har skrevet dem. Men så har du jo noen da som heldigvis er Davids. Så de har igjen en egen klang i seg også da. Han var jo Israels livlige sanger, og hadde nok en egen evne til å skrive sanger som det var litt gnell og futt og fartig, sånn som vi har Åge Samuelsen sanger, og så videre. Salme 90. En bønn av Moses, den Guds mann. Herre, du har vært oss en bolig fra slekt til slekt. Før fjellene ble til, og du skapte jorden og jordriket, ja, fra evighet til evighet er du. Veldig flott utsagn om Gud. Fra evighet til evighet er du, Gud. Du byder mennesket vend tilbake til støv og sier, vend tilbake, dere menneskebarn. For 1000 år er i dine øyne som den dag i går når den farer bort, som en vakt om natten. Du skyller dem bort, de blir som en søvn. Og morgenen er de som det groende gress, og morgenen blomstrer det og gror, om aften visner det og blir tørt. For vi har gått til grunne ved din vrede, og ved din harme er vi fart bort med forferdelse. Du har satt våre misgjerninger for dine øyne, vår skjulte synd for ditt åsyns lys. For alle våre dager er bortflyktet i din vrede, vi har levd vår år til ende som et sukk.
Vårt livstid, det er 70 år, og når det er megen styrke, 80 år, og dets herlighet er møye og tomhet, for hastig ble vi drevet fremad, og vi fløy av sted. Hvem kjenner din vrede styrke og din harme, således som frykten for deg krever? Lær oss å telle våre dager, at vi kan få visdom i hjertet. Amen. Ja. Der står i det første verset en bønn av Moses, den Guds mann. Så hører vi ikke noe til denne bønnen. Det er ikke noe i det som jeg leste som minner meg om noen bønn før du kommer til det siste verset. Lær oss å telle våre dager, at vi kan få visdom i hjertet. Han beskriver altså hvordan dagene er, og så sier han når dagene er sånn, at det er faktisk bare som en dag som du blomstrer opp som en annen snøklokk, eller som en annen blomst om morgenen, og når kvelden kommer så er du visnet. Så sier han, når vårt liv er så kort og så hengitt til å visne, så må du lære oss å telle våre dager, at vi kan få visdom i hjertet. Predikeren kapittel 3 og vers 11, der står det, alt har han gjort skjønt i sin tid, også evigheten har han lagt ned i deres hjerte, men således at mennesket ikke til fulle kan forstå det verk Gud har gjort fra begynnelsen til enden. Jeg møtte just det i dag eller i går, i en andakt som ble skrevet i et eller annet blad som jeg har. Burde huske det, men det husker jeg ikke nå. Men der var det slik at dette verset forteller at hvert eneste menneske har evigheten i seg, at hvert menneske er skapt som en evighetsvandrer. Det er absolutt ikke det som dette verset sier. Absolutt ikke. Og det har jeg forklart når jeg talte Johannes åpenbaring om fortapelsen, altså sånn som Bibelen beskriver det, som ikke er at hvert menneske er født med en evighet, som enten skal du tilbringe den i himmelen, eller en evig helvete i ildsjøen. Det er ikke sånn. Dette verset her har en helt annen ordlyd, men det er det at Gud har lagt inn i mennesket en tanke om at tiden er bare en del av noe større. Ikke at evigheten ligger i hvert menneske, men det ligger i hvert menneske en dypere tanke enn det dyrene har. Dyrene har ikke noen tanke om evighet. De bare lever i det korte øyeblikk som de er. Og dyrene har vel veldig lite tanke om tid også. Solveig, som er dyrlege, holdt jeg på å si, dyrepsykolog, hun mener at katten har ikke noen stor forstand på om vi har vært vekk en dag eller en uke. Den bare konstaterer at vi var vekk en stund. Den er ikke sånn, den teller antall dager og netter. Og sånn er det sikkert med dyr at de har ikke det begrepet, men mennesket har ikke bare begrep om dager og år og livstid, men den har et begrep om at det er en større ting ut forbi tiden. Ut forbi tiden. Og det er jo det som er grunnlaget for all mytologi og all overtro av alle slag, det er at det er noe som ikke er knyttet til tiden. Og det er det jo noen som da bruker til å tolke sjelevandring, og at du har vært født så mange ganger, og at du har levd før, og det ene med det andre. Men i Predikeren 3, og vers 1-8, så står det, alt har sin tid, og en tid er det satt. En tid er det satt for hvert foretagen under himmelen. Fødes har sin tid, og dø har sin tid. Det sier Bibelen veldig tydelig. David sier det, at før en av mine dager var til, hadde du fastsatt enden. Du hadde telt mine dager før en av dem var til. Så han sier her at å fødes har sin tid, og dø har sin tid, og plante har sin tid, og rykke opp det som er plantet har sin tid, og drepe har sin tid, og lege har sin tid, og rive ned har sin tid, og å bygge opp har sin tid, og gråte har sin tid, og le har sin tid, og klage har sin tid, og danse har sin tid, og kaste bort stener har sin tid, og samle stein har sin tid, og ta i favn har sin tid, og holde seg fra favntag har sin tid, og søke har sin tid, og tape har sin tid, og gjemme har sin tid, og kaste bort har sin tid, og sønderrive har sin tid, og sy sammen har sin tid, og tie har sin tid, og tale har sin tid, og elske har sin tid, og hate har sin tid, krig har sin tid, og fred har sin tid. Det er ganske interessant. Jeg tror kanskje for noen år siden så talte jeg om de forskjellige tidene, og hva det innebærer i det som Salomo har skrevet. Så har Gud plassert mennesket i tiden, så kan du si Gud har plassert hvert menneske som fødes i tiden. Men det evige livet, det kommer som en gave som er reservert den nye skapning. For å få
det evige livet, så må du være født på ny. Du må være født på ny. Det er en gave ifra Gud. Det er en gave fra Gud som kommer gjennom den nye fødsel, den nye skapning. Ingen far eller mor kan ved seksuell akt skaffe til veie et evig liv. La meg si også, det evige livet kan ikke arves gjennom gener. Altså, sin far og mor var så troende og religiøse og gudfryktige, så har jeg arvet det. Det kan ikke arves. Det er en gave. Jesus sier, jeg gir dem. Johannes 10, han sier, jeg gir dem evig liv. Jeg gir dem evig liv. Så vet Satan for sin del at han har en begrenset tid. Han har en begrenset tid. Han vet at Gud handler i tid, og at Gud har fastsatt en tid for djevelen, som han får lov til å holde på. Og du husker da Jesus kom inn i synagogen i Nazaret, var det ikke der? Han kom i synagogen, og så er det en mann der, og Jesus helbreder han. En mann med en uren ånd, som det står i Markus 1. kapittel. Når han ropte, hva har vi med deg å gjøre, Jesus fra Nazaret? Du er kommet for å ødelegge oss. Jeg vet hvem du er, Guds hellige. Du er kommet for å ødelegge oss. Du er kommet for å ødelegge oss. Så sier han, jeg vet hvem du er, du Guds hellige. Du vet, han sier ved et annet lengre ut, så sier han, du er kommet for å ødelegge oss før tiden. Satan visste han har en tid, og det er det som jeg skulle sitere for deg nå, i åpenbaringen 12, vers 12. Derfor fryder dere himler dere, og dere som bor i dem, ved jorden og havet, for djevelen er fart ned til dere i stor vrede, fordi han vet at han har bare en liten tid. Han vet at den tiden som han har når åpenbaringen 12 treder inn, det er 3,5 år, når den store trengselen kommer. Da vet han at han har den tid til disposisjon. Satan er ikke dummere enn han leser Bibelen, og han vet at Gud, har Gud sagt noe, så skjer det. Han taler og det skjer. Det vet Satan, og det har han lang erfaring i. Menneskets planer, de kan ødelegges gjennom tidens løp. Mennesker kan ha sine planer og legge plan for tiden. Så sier jeg, og du vet det Jakob skriver om i sitt brev, for du må ta med det også, i det 4. kapittel 13. verset, og nå dere som sier, i dag eller i morgen, vi drar til den by og blir der et år og kjøpslå og har vinning. Dere som ikke vet hva som skal hende i morgen, for hva er deres liv eller tid? Dere er jo en røk som viser seg en liten stund, og så blir borte. I stedet for at dere skulle si, om Herren vil, så blir vi i livet, og vi skal gjøre dette eller hint. Så det er en tid som vi tror at tiden vil gi oss mulighet til det og det, men Gud har likevel i vår begrensede tid en styring på ting. Men det var det jeg tenkte på, det som står i Prediker 9, vers 11-12. Fremdeles så jeg under solen. Du kan legge merke til det uttrykket under solen. Jeg har vært inne på det mange ganger. At Salomo, han har betraktninger under solen. Hva betyr det? Det er ting som hører tiden til. Altså i lys av det evige, så blir ting annerledes enn under solen. Men han sier fremdeles så jeg under solen at det ikke er visst at de som er lette på foten vinner løpet. Eller at heltene seier i krigen. Eller at de vise kan få seg brød. Eller at de forstandige kan vinne rikdom, eller de kloke finner yndest, for tid og hendelse møter dem alle. For mennesket kjenner like så lite sin tid som fiskene som fanges i det onde garn, eller fuglene som ble fanget i snaren, liksom de, så fanges også menneskenes barn i en ond tid, når den med ett kommer over dem. Her sier han at menneskene, de kan svømme lykkelig rundt som en fisk svømmer i havet. Plutselig så sitter de fanget i nota. Eller en fugl kan fly, fri som en fugl. Plutselig så sitter den i fuglefangerens snare. Og sier han at stiger mennesket, at vi tror jeg er så lett på foten, derfor vinner jeg løpet. Men under løpet så kan det oppstå ting som gjør at du
taper, og de andre vinner. Han sier her, altså, jeg en helt, så jeg skal seire i krigen, men det ikke alltid at heltene seire i krigen. Det ikke alltid at de viser, han klok nok til å skaffe seg en jobb, så han kan skaffe seg det daglige brød. Men det ikke alltid de viser, sier Salomo, kan få seg brød, eller at de forstandige kan vinne rikdom, eller at de kloke finner yndest, for tid og hendelse møter dem alle. Hva betyr det? At tiden, og det har vi alle sammen opplevd, at tiden byr på uprogrammerte hendelser. Plutselig så skjer det hendelser i tiden som vi ikke hadde lagt inn i kalenderen. Vi visste ikke at det skulle skje, som endret hele livet. En ulykke kan skje, plutselig ser du resten av livet i en rullestol, eller plutselig så mister du forsørgeren din, eller barna din, eller et eller annet. Man kunne nevnt opp tusenvis av tilfeller, og noe av det har vi vel vært ute for noen hver. Men som altså forkynner, som en ringe forkynner etter Guds nåde, som er satt inn i endetiden, så er det min plikt å kjenne hvilken tid jeg lever i. Det er min plikt, og det er bare med synd å meddele at jeg hører nesten aldri noen forkynnere som har den fjerneste idé om hvilken tid vi lever i. De forkynner disse gamle frasene at vi lever i vekkelsesider, enn da vi lever i frafallsider. De forkynner, altså, som den katolske pateren i Arendal, at like så sikkert som det er 2000 år siden Jesus kom til jorden første gang, så kan det vel like gjerne være 2000 år til han kommer til jorden andre gang. De får jo leve lykkelig i sin uvidenhet og salig enfoldighet. I hvert fall så står det i Matteus 24, vers 44-46, derfor vær også dere rede, for menneskens sønnen kommer i den time dere ikke tenker. Hvem er da den tro og kloke kjenner, som hans husbund har satt over sine tjenestefolk, for å gi dem deres mat i rette tid, særlig den kjenner som hans husbund finner å gjøre så når han kom. Altså så har Gud gitt sine tjenere i endetiden å vite hvilken tid og hvilken mat som skal til, for å få styrke til å møte tiden. Sånn er det. Så er det bare en ting som vi alle sammen vet, at tiden den har bare en retning. Tiden den går bare fremover. Tiden går kun fremover. Tiden er fremadrettet. Den er enveiskjørt. Som jeg har en gate som er enveiskjørt, du kan ikke bare snu og se noe vei tilbake. Den er enveiskjørt, har du gått inn på den, så må du bare fortsette til the bitter and the happy end. Så sånn er det med tiden, at den kan ikke kjøres tilbake. Du kan ikke sette den i revers, du kan ikke si stopp, jeg vil av. Det er jo en film som ble produsert for noen år siden, som heter Stopp verden, jeg vil av. Og det er sikkert mange som har lyst til det, å bare trykke som en annen buss på å dra i snora, at nå må bussen stoppe, for nå har vi gjerne, og har jeg vært med lenge nok, nå har galskapen nådd sitt mål. Men sånn er det altså ikke. Vi lever i nuet, i presens, det er jo det vi gjør. Mennesket lever i nuet. Vi lever her i nuet. Det er nu som var da vi kom inn her en gang. Det kan vi ikke leve opp igjen. Du kunne sagt at jeg ville gjort min entré på en annen måte. Ja, det burde du tenkt på før. Ikke sant? Sånn er det. Alt det vi gjør, det er i nuet. Akkurat som Gud er en presens Gud, så lever vi i presens. Slik har Gud skapt det. Slik har Gud skapt alle ting, når du tenker på. Alle ting er skapt sånn. Ingen plante kan gå tilbake til sitt frøstadium. Ingen elv kan renne tilbake oppover bakken til der oppe og opp fossen der den kom fra. Er vi opp til vannet igjen? Jeg likte meg så godt opp i det vannet jeg angrer på jeg forlot det. Den er nødt til å følge den veien det tar. Og sånn er det med oss. Det er en veldig alvorlig ting som Bibelen mange ganger kommer inn på. Dette med om å vite hvilken tid som vi lever i. Sånn er det. Historien den kan vi ikke endre. Historien kan vi ikke endre. Ja, men har historien noen betydning da, siden vi ikke kan endre den? Ja, i høyeste grad, så kan du si, for det du gjorde historisk, det har veldig betydning for hva du opplever i dag. Altså, historien legger grunnen til det som nuet oppleves. Hvordan nuet oppleves, og ikke bare nuet, men den fremtid som vi eventuelt kan få. Det er for store konsekvenser. For det som et menneske har gjort i tiden, i historisk tid, det kan komme tilbake til det. Sånn som Bibelen sier, det du sår, det skal du høste. Ja, men jeg angrer på, jeg sådde de ordene i den situasjonen.
Ja, men du kan risikere å måtte høste dem hvis ikke Gud gjør noe mirakuløst og fjerner det fra alle folks hukommelse, akkurat det du sa i det dumme måten du sa det på, så må du leve med det. Det kommer tilbake før eller siden. Det vi gir, det får vi altså. Det er sånn som historien er. Så Guds lov går gjennom det. Ordspråket, jeg har bare tatt et par ord, ordspråket 12 og vers 14. Av sin munns frukt mettes en mann med godt, og hva et menneskes hender har gjort, det gjengjeldes han. Det gjengjeldes han. Har du brukt dine hender til å gjøre noe nyttig arbeid og gjort og bygd noe, så kan du nyte det inn i tiden fremover. Det du gjorde i fortid, kan du nyte i fremtid. Det arbeid du lagt ned, det skal du nyte frukten av. De lærer å ba Bibelen, ordspråket. Ordspråket 13, vers 22. Den gode etterlader arv til barnebarn. Det er jo også noe å tenke på. Den gode etterlater arv til barnebarn. Altså man finner det igjen. At det gode som man kanskje strevte for og syntes var tungvint og slitsomt, og man hadde lyst til å gjøre andre ting, men det som man gjorde da, det gir altså rettferdighetsfrukt, som Bibelen taler så veldig mye om. Fremtiden er det motsatte. Fremtiden, den flyter ikke fra oss, sånn som elv, eller sånn som tiden gjør. Fremtiden, den flyter til oss. Den kommer oss i møte. Men det som er at hele Bibelen er jo en bok som gir oss alle muligheter til å forberede oss til å møte dagen i morgen. Ikke bare dagen i morgen, men resten av dagen i dag. Og dagen i morgen og livet som ligger foran oss, det kan vi også forberede oss på å møte. Matteus 6, Jesus sier det, vers 19-20. Samler ikke skatter på jorden hvor møll og rust tærer, og hvor tyver bryter inn og stjeler, men samler skatter i himmelen hvor hverken møll eller rust tærer, og hvor tyver ikke bryter inn og stjeler. Altså han sa med det du gjør her, det kan du møte i fremtiden. Kan du møte i fremtiden. Et annet ord som kanskje er bedre i sammenhengen, det er Efeserbrevet 5, og vers 15-16. Se derfor til hvor dere kan vandre varlig, ikke som uvisse, men som vise, så dere kjøper den beleilige tid for dagene under. Han sier at du kan investere. Investere i de onde dagene. Dagene er onde, sier han. Så invester i noe du skal møte i fremtiden. Kjøp den beleilige tid. Ikke sant? Gud har fastsatt sin kalender for tiden, den finner vi i profetordet. Det er ikke lenge siden vi gikk gjennom profeten Daniel i Bibeltimer. Og en av de klareste profetiene angående tidsangivelse, det finner vi altså i Daniel. Og jeg har skrevet det ned her, så kan du slå det opp hvis du vil. Tidsangivelse finner vi i Daniel kapittel 9, og vers 25-27. Jeg skal bare ta det ganske kort og summarisk, for det er en profesi som jeg tror vi har vært inne på mange ganger egentlig, for det er en av Bibelens klareste profetiske utsagn, og den er så klar og utvetydig, og så nøye angitt at bibelkritikerne, som er inspirert av djevelen selv, de mener at Daniels bok er ikke skrevet av Daniel, den er skrevet i ettertid, slik at man kunne skrive mer som et referat av ting som hadde skjedd, enn en profesi over ting som skulle skje. For der i dette så sier han til Daniel, og det skal du vite og forstå, fra den tid ordet utgår om å gjenreise og ombygge Jerusalem, inntil en salvet, altså en salvet hebraisk messias, gresk Kristus, en fyrste står frem, skal det gå 7 uker og 62 uker. Det skal igjen settes i stand, oppbygges med gater og vollgraver, men under tidenes trengsel. Og etter de 62 uker skal den salvede utryddes og intet ha, altså han skal intet herredømme ha, altså hans kongedømme ble lagt til side. Det er jo ikke sånn at han skal ikke ta i det evige, han er jo evig, men han skal ikke ta i retning av kongedømme, for der står en fyrste skal stå frem, en salvet fyrste skal stå frem. Han skal ikke ta, og staden og helligdommen skal den kommende fyrstesfolk ødelegge, og enden på det er oversvømmelse,
og inntil enden er det krig. Ødeleggelse er fast besluttet, og en uke skal gjøre pakten fast for de mange, og i midten av uken skal slaktoffer og matoffer opphøre, og på vederstyggelighetens vinger skal ødeleggeren komme, og det inntil tilintetgjørelse og fast besluttet straffedom strømmer ned over den som ødelegges. Her er det altså at han sier at det skal gå 69 uker, og det er bibelske årsuker, som er det samme som 483 år. Og det skal vi altså ikke gå inn på igjen i detalj. Men bare fastslå at det profetiske ord er avhengig av tiden. For fra den tid ordet utgår, fra det tidspunkt ordet utgår om å gjenoppbygge og gjenoppreise Jerusalem, det var jo, ble jo gitt til Daniel under Babylons fangenskap. Og da var det jo i Babylon. Og Gud hadde allerede gjort Daniel oppmerksom på at de skal være der i 70 år. Og hvorfor vet du det, Daniel, at de skal være der i 70 år? Det vet jeg, for det sa du, Gud, til Jeremias før de 70 år begynte, så sa du at de skulle være i 70 år. Og da la Daniel merke til, for Daniel leste profeten Jeremias, så sa han, de la merke til i bøkene at det skulle gå 70 år. Og så er det at under denne tiden, så kommer dette til Daniel. Daniel, du skal vite noen nye ting. Du skal vite noe. At fra den dagen dere får klarsignal, grønt lys, for å slippe ut av Babel, så skal det gå 483 år til en salvet konge fremstår. En salvet messias fremstår. 483 år. Derfor er det veldig interessant å vite i tiden, når tid er den tiden. Og da er det Nehemias 2, og vers 1-8, sier, da begynner altså den profetiske klokken å tikke, og det er her vi har tiden som en nødvendig faktor for å kunne forstå profetordet. Og da står det i måneden Nisan i kong Artaksfekes 20. år, traff det seg så en gang at det var satt vin fremfor ham. Jeg tok da vinen og rakte kongen den, og han hadde alltid hatt godhet for meg. Da sa kongen til meg, du vet det, Nehemias, som, du husker vi var jo inne på Nehemias, det er jo Nehemias tid, og Nehemias var jo munnskjenk, og kongen drakk aldri noe vin før at munnskjenken hadde drukket et glass selv. Og han visste, hvis jeg blandet gift i det for å ta livet av meg, så skal vi teste det, ikke sant? Sånn var det. Så han sa det var satt vin, og kongen fikk vinen, og da sa kongen til meg, hvorfor ser du så bedrøvet ut? Nehemias sier, du er jo ikke syk, og du kan jo ikke være annet enn hjertesorg, da ble jeg meget redd. Og jeg sa til kongen, kongen leve i vindel, skulle jeg ikke se bedrøvet ut når byen hvor mine fedres graver er, ligger øde, altså Jerusalem, og den spurte jeg fortert av ild. Da sa kongen til meg, hva er det du ønsker? Da ba jeg til himmelens Gud, og så sa jeg til kongen, om kongens så synes, og dersom du har godhet for din tjener, så ber jeg at du vil ha meg reise til Juda, til den by hvor mine fedres graver er, så jeg kan bygge den opp igjen. Da spurte kongen meg, mens dronningen satt ved hans side, hvor lenge vil du reise din reisevare, og når kommer du igjen? Kongen synes godt om dette og ga meg lov til å reise etter at jeg hadde nevnt en bestemt tid for ham. Så sa jeg til kongen, om kongen så synes, så la meg få brev med til stattholderen hinsides Eufrat, altså hinsides elven, at de skal la meg dra igjennom hos deg til jeg kommer til Juda. Likeså et brev til Asaf, han som har oppsyn over kongens skoger, at han skal gi meg tømmer til å tømme opp portene til en borg som hører til tempelet og portene til bymuren, og tømmer til det hus som jeg skal bo i. Og kongen ga meg det, fordi Gud, min Gud, holdt sin gode hånd over meg. Ok, så var det altså ifra den dagen, den tiden, som budet gikk ut, du kan reise og bygge opp igjen Jerusalem. Det var jo det han hadde sagt til Daniel. Fra den dag, ordet utgår. Og her er det at ordet utgår. Hva er så den dagen? Da er det han sier at det var i måneden Nisan. Måneden Nisan, det er jo nyttårsmåneden i Israel, da. Den samme måned som påskelammet, ikke sant, nyttårsmåned, i måneden Nisan i kong Artaksekes 20. år. Så er jo spørsmålet, når tid begynte da denne kongen Artaksekes kongedømme? Det begynte i år 474 før Kristus. Det har historikerne, de som
studerer ikke bare Bibelen, men som studerer skriftene og historiske dokumenter fra den tiden. Jeg har sagt, det begynte i år 474 før Kristus. Så kan du si at så er det ikke noe år null. Det er ikke sånn at år 1 før Kristus og år 1 etter Kristus er to år. Det er ikke noe år null, som jeg sa, for det eksisterer ikke null. Så derfor så går det rett over fra det ene til det andre, og derfor er det at hvis du da legger 483 år fremover tiden fra 474 før Kristus, så kommer du altså frem til år 29 etter Kristus, og hva skjer da? Da går Jesus ned i Jordan. Og da er det at han blir salvet til Messias. Det er da Jesus sier Herrens ånd over det, men fordi han har Messias gjort, men han har salvet meg. Og fra da begynner hans Messias tjeneste. Og ytterligere så sier Daniel i det 11. kapittel og 27. verset i en annen sammenheng, vi var jo inne på det, og jeg skal bare sitere det fra Bibelen en gang til. Begge kongene, det er Ptolemeus, Filumento og Antiochus, vi var jo inne på de to kongene, har ondt i sinne, og mens de sitter ved samboer, skal de tale løgn. Men det skal ikke lykkes, for enda dryger det med enden, sier Herren, til den fastsatte tid kommer. Altså, de sitter der og konkurrerer og spekulerer og legger opp sine planer, men han sier, det hjelper ikke hva de sitter og diskuterer. Det er Gud som bestemmer, og han sier, de må vente til den fastsatte tid kommer. Så står det i det 9. verset, til fastsatt tid skal han atter dra opp mot syden. Og i vers 35, og noen av de forstandige skal falle, så de kan bli prøvd og renset og tvettet til endens tid. For enda dryger det med enden, til den fastsatte tid kommer. Ser du? Gud har fastsatte tider, og det hjelper ingenting hva verdens statsoverhoder bestemmer. Det er Gud som fastsetter tidene. Det var vi jo gjennom mange ganger når vi gikk gjennom Johannes åpenbaring. Og i Lukas 21:24, et ord som jo er veldig aktuelt nå i vår tid, og noen tror enda en gang at nå oppfylles det. Nå som Trump, da, altså Donald. Nå har jo han bestemt å flytte ambassaden fra Tel Aviv til Jerusalem, og da er plutselig hele Bibelen snudd på huet for de religiøse, som er bare opptatt med en ting, det er jødefolk, jødefolk, jødefolk. Og så er det at der står der da i Lukas 21:24 at jødefolket, de skal falle for sverd seg og føres fangne til alle folkslag, og Jerusalem skal ligge nedtrådt av hedninger inntil hedningenes tid er til ende. Inntil hedningenes tid er til ende. Så vet vi at hedningen ser ikke til ende, fordi at en ambassade flyttes til Jerusalem. Det skal langt grovere skyts til for å få det satt i scene. Og det var vi jo inne på i et møte her, som jeg redegjorde for det, tror jeg, fra Daniel i det 12. og det 14. kapittel. Zakarias som forlades 12. og 14. kapittel. Men bare la meg ta et ting til i 1. Tessalonikerbrev 5 og vers 1-4. Men om tiden og stundene, brødre, trenger dere ikke til at noen skriver til dere. Dere vet jo selv grant at Herrens dag kommer som en tyv om natten. Når de sier, altså de andre som ikke skjønner seg på tiden, som lever i sitt religiøse tåkeeim av tid og sted, når de sier fred og ingen fare, da kommer en brå undergang over dem, liksom veer over den fruktsomme, og de skal ingenlunde unnfly. Så her er det at Paulus appellerer til tessalonikerne, og det sier han også, i 2. Tessalonikerbrev, at ikke la dere skremme fra vettet og fra sans og samling, som Herrens dag står for hånden, for først må frafallet komme, og syndens menneske åpenbart, han som setter seg oppover alt som hører Gud til å sette seg i tempel og gjør seg selv utfor hver Gud. Han sier at først må det, og så må det, og så må det skje, så ikke la dere skremme av disse som tolker profetordet ut fra sin egen fantasi, eller sin egen ønske om hvordan de synes det burde være. Det er det som jeg hevder i vår tid, og jeg hadde en diskusjon i går med en katolikk som var veldig interessert i det som jeg hadde å si. Han spurte meg om, han sa, du forkynner jo det profetiske og sånn, han visste om min forkynnelse. Du forkynner jo mye det profetiske ord. Og da er vel meget interessant for tid og for deg, det som vi lever i nå, så la han frem sånne forskjellige ting, sånn som det jeg nevnte nettopp, om det som skjer i Israel. Så sier jeg, ja, det er veldig interessante tider. Men det mest interessante for meg er ikke det som skjer i Israel. Overhovedet ikke. Det er det som skjer
i den religiøse verden og i den kirken som du tilhører, som er den store skjøgen, mor til skjøgen og styggheten. Og vedkommende var meget oppmerksom og høflig, og skjønte jo at dette mener jeg. Jeg sa det ikke som en hån imot han. Men han sa det store er jo at skjøgedøtrene som forlot denne kirken, og etter et dypt sår i den katolske kirke, ifra reformasjonens tid og før det på 1530-tallet, 40-tallet, ikke sant? Og da Luther i 1518, var det ikke det, slå opp disse tesene på kirkedøra der. Så satte det et dypt hogg inn i en katolsk kirke, og den ene reformatoriske bevegelsen etter den andre plukket medlemmer ut av den katolske kirke, ikke bare Luther, men hele den protestantiske verden som protesterte da, imot den katolske villfarelse, plukket sine medlemmer. Nå kommer de i tur og orden tilbake, bøyer seg for paven og kysser hans tær, og erklærer sin lojalitet. Og en av de største pådriverne til denne gjenforeningen med den katolske kirke, er jo den igjennom falske profeten Billy Graham, som nå heldigvis ble begravt. Så han har jo forført verden gjennom sine skrifter i mange år gjennom sine taler. Og det er ikke noe til å legge skjul på, at det, og ikke bare det, men også en av verdens fremtredende pinseteologer, David Duplessis, han var jo den første generalsekretær i den internasjonale pinsebevegelse som arrangerer Pinsevennens verdenskonferanse, som har vært arrangert nå i alle disse årene. Han var jo den fremste som gjorde altså et møte med paven for å erklære lojalitet som pinsevenner aldri tidligere. Det er bare en tragedie. Det er bare en tragedie. Å lese historien om David Duplessis, det er en tragedie. Men i den tid hvor det skjedde, så var pinsevennene så begeistret. Ikke alle. Det var noen som var av den samme ånd som jeg og som vi her, som var imot det. Men massevis av pinsevennene var så begeistret. Og at paven var begynt å løfte på sløret og anerkjenne at det er troende i andre settinger enn i Vatikanet. Nå kommer vi helt på vidne her. Men her er det altså at vi må være klar over tidene og stundene som er fastsatt av Gud. Og det som er det mest interessante, som jeg sa til den katolikken, det er tegnet om frafall i tiden. Det enorme frafallet at skjøgedøtrene er grepet av denne religiøse, lesbiske ånd. At de elsker hverandre, og de har mistet all kjærlighet til mannen, men de elsker moderen og søstrene sine. Det er det de elsker. Derfor har denne perverse ånd smittet over på alle andre felt i dette sammenhengen. Det er noe av svaret på det, for den ene ånd åpner for den andre. La meg si sånn at Adam, han ble skapt i år 4026 før Kristus. Så vi skal se litt på forskjellige ting som har skjedd siden Gud iverksatte tiden for mennesket. For tiden hadde ikke noen betydning for englene. Englene levde ikke i tid. Det var mennesket som ble satt inn i tiden. Så vi kan jo se på det, hvis dere er interesse av det, så kan vi se på det litt videre. Men det verset som jeg tenkte skulle ha lest, ja, for å ha et utgangspunkt, Predikerens bok 7, vers 13, se på Guds verk, sier han. Se på Guds verk. For hvem kan gjøre rett det som han har gjort kroket? Kroket høres litt galt ut, men om jeg sier det med et annet ord da, hvem kan gjøre rett det som Herren gjort svingete? Ja. Og så du tror plutselig, nå går det jo så greit, plutselig så kommer det en sving. Og så tror du at det var djevelen som lavte en sving her, men Herren har lavt mange svinger i tiden. Så når vi plutselig at nå går det som en varm kniv i smør, holdt jeg på, så nå går det bare, nå er det lett. Så er det en sving i tiden som plutselig gjør at vi blir lov på hva nu? Hva nu? Og det er noen av disse hva nu som vi kunne kanskje komme inn på alt ettersom det blir interesse for dem. Amen.